god formiddag og velkommen til dette seminaret, både dere som sitter her i salen og til dere som følger oss på nett. Da har jeg også informert om at seminaret strømmes. Dette seminaret så skal vi diskutere både hvordan Wagner har operert på det afrikanske kontinentet, hva de har lykkes med, hvor de har feilet, og hvordan dette fenomenet kan utvikle seg over tid. Og for å diskutere dette så har vi med oss Morten Bøås, gode kollega fra NUPI, seniorforsker, som har studert afrikanske konflikter i en årrekke, og Maren Sæbø, frilansjournalist som fokuserer på afrikanske spørsmål, og som både har bodd og reist mye i Afrika, og mest relevant i denne sammenheng, blant annet i Nord-Mosambik og i Sør-Sudan. Mitt navn er Kari Osland, jeg er seniorforsker på NUPI, forsker på konflikt og fred i Sahel og på Balkan, og jeg har gleden av å lede denne samtalen i dag. Så, Wagner-gruppa har ikke bare vært en nøkkelspiller i Ukraina, i krigen i Ukraina, men har også omfattende aktiviteter i Afrika. Kort tid etter den såkalte Wagner-marsjen mot Moskva i slutten av juni med Prigozjin i spissen, så uttalte Russlands utenriksminister Sergej Lavrov at aktivitetene i Afrika ikke ville opphøre. Og Wagner-gruppa er sterkt til stede i Mali, i den sentralafrikanske republikk, i Libya og Sudan, og andre afrikanske land med interesse i lokale gull- og diamantgruver. Og her opererer Wagner som et privat sikkerhetsselskap i nisjemarkedet som vestlige land og andre private sikkerhetsaktører har unngått. Vi vet at grove overgrep har blitt begått av Wagner-soldater i flere av disse landene. Og denne delen av Wagner-gruppas virke er ganske godt kjent. Men det andre delen, for eksempel dets forretningsmodell, som er mindre kjent, og som er noe av det som vi ønsker å belyse på dette seminaret i dag. Og selv om det etter hvert finnes mer dokumentasjon på hvem Wagner-gruppa er, så surrer det mange rykter og anekdotiske fortellinger rundt gruppa. Så for å belyse Wagner i Afrika, og særlig da disse mer ukjente sidene av dette fenomenet, så skal Morten og Maren starte med å gi noen ganske korte innledninger på dette fenomenet, sett fra deres perspektiv. Så vil jeg stille de litt oppfølgende spørsmål, og så vil vi åpne opp for spørsmål fra salen. Så det er bare å starte å forberede spørsmål, hvis dere ønsker å stille det. Så da starter vi med deg, Morten. Vær så god. Jo, takk. Altså, skal vi forstå Wagner i Afrika som et fenomen, så må vi se på hva de gjør rent militært, sikkerhetsmessig. Men det er egentlig bare en liten del av den totale virksomheten til denne gruppa. Og jeg mener at den er best forstått som et handelskompani som er væpnet til tennene. Sånn sett så minner den faktisk, altså hvis vi skal se på andre sikkerhetsselskaper, leiesoldatorganisasjoner som har operert på kontinentet, så blir dette egentlig noe helt annet. Altså det de egentlig har gjort er å ta, altså det var en, hvis vi går tilbake til tidlig 2000-tall, så var det et firma fra Sør-Afrika som het Executive Outcomes, som ble dannet av en tidligere hvit sørafrikansk soldat som heter Eben Barlow. Og egentlig så har de tatt modellen hans og bare ganget den opp med 100. Altså vi har ikke sett noe lignende egentlig siden disse, det britiske, altså østasiatiske handelskompani og det tilsvarende nederlandske, for å se noe tilsvarende. Altså det er da et handelskompani som opererer egentlig med en eller annen form for gunst og samarbeid med et regime, altså disse handelskompaniene hadde jo egentlig altså kongens beskyttelse, altså disse gamle. Altså her på en eller annen måte så har de liksom hatt Putin sin beskyttelse, men de opererer også ganske så autonomt, spesielt i Afrika. Og i Afrika så er veldig mye av det de driver med egentlig selvdrevet.
som gjør at det genererer enormt med penger, denne virksomheten. Det enorme summer som de klarer å generere. Og det betyr at hvis vi skal forstå dette som et fenomen, så må vi se på hva er forretningsmodell. Hvordan er det disse faktisk opererer? Hvordan er de klart å få det fotfeste som de har fått i en del afrikanske land? Langt fra alle. Og det er spesielt et land som da er interessant å se på, for det er der de har vært lengst, det er der de har det tyngste fotfeste. Og det er dette landet som heter Den sentralafrikanske republikk. Der ser vi Wagner-modellen i full blomst, og det er den de antagelig ønsker å prøve å eksportere videre til andre land. Så forretningsmodellen er veldig kort sagt som følger. Kom deg inn, få en avtale med en statsleder som føler at sin posisjon er trua, enten fordi at vedkommende er redd for kupp, eller at vedkommende er stilt overfor en opposisjon, fordi at vedkommende kanskje kom til makten ukonstitusjonelt, eller har kommet til makten ved et veldig omstritt valg, som ofte er tilfelle. Kom deg inn der, lav en avtale med vedkommende om ulike sikkerhetsavtaler. Det kan være leveranser av våpen, det kan være trening, det kan være livvakttjeneste, altså ren regimesikkerhet, eller også operere da sammen med denne lederens væpna styrker. Bruk det som en brekkstang til å skaffe deg andre økonomiske ben å stå på. Og det er det de har gjort i Den sentralafrikanske republikk, altså starter med sikkerhet, og så utvider dette til andre deler av den sentralafrikanske økonomien. Og her er det, selv om dette er et av verdens mest lutfattige land, så er det store ressurser. Gull, kom deg inn i å få konsesjoner rundt gull og diamanter. Bruk det til å bygge videre forretninger. Altså de, i Den sentralafrikanske republikk så driver de med gull og diamanter, de driver med sikkerhet, de driver med konvoivirksomhet, de driver og organiserer konvoier fra Den sentralafrikanske republikk til Douala, som er den nærmeste havnen i Kamerun. Disse konvoiene er faktisk ganske populære, for de er ganske billige, så en del mange av lokale handelsfolk bruker dem, for de er relativt kostnadseffektive, og de gir sikkerhet. De har begynt å lage øl, de lager vodka, de lager film, de har begynt å interessere seg for jordbruk, og de har en veldig effektiv sosiale medieavdeling som opererer ut fra Bangui. Ledet av en fyr som heter Dimitri Syti. Hadde dere sett han, møtt han, så hadde dere trodd at han er ikke prototypen på det vi tenker på som en leiesoldat. Han ser mer ut som en litt sånn hipp italiener, franskmann som jobber for en liten NGO. Langt, svart hår. Men han har erfaring fra andre russiske trollfabrikker. Og han er smart. Han er god. Han har hatt fingeren sin på pulsen i det som rører seg blant ungdom som er forbanna i denne delen av Afrika. Og hvis du vokser opp i land som Sentralafrikanske republikk, Mali, Niger, Burkina Faso, så har du 10.000 veldig gode grunner til å være forbanna. Og han har klart å ta pulsen på det raseriet, og da funker den type, det vi kaller for desinformasjonskampanjer, det er da de fungerer. Når du klarer å sende meldinger til folk, hvor de tenker at dette er jo et refreng jeg har hørt før, dette minner om akkurat hva jeg mener, og det har de vært veldig gode til. Og det tror jeg ikke vi helt har skjønt, hvor flinke de har vært i dette. Dette er ikke en gjeng med idioter, dette er ikke en gjeng med brutale tullinger. Ja, altså, de bruker vold, og de har både en evne og vilje iblant til å bruke ekstrem vold, men det er bare en del av denne virkelighetsformheten, og skal vi forstå den, så er den andre delen faktisk mye viktigere å forstå enn den brutale volden som de også er involvert i. For hadde dette bare vært en gjeng med brutale voldsfanatikere, så hadde det vært mye lettere å håndtere dette her enn det dette faktisk er. Det er en gjeng med rimelig smarte, oppgående folk som faktisk kan Afrika og forstår denne delen av Afrika veldig godt. Og det betyr at vi står overfor et fenomen som er veldig forskjellig fra det vi har sett tidligere. Jeg tror jeg vil stoppe der, men bare si at det betyr også at det, i hvert fall sånn som ting er i dag, så er det en viss folkelig støtte i disse landene for både Wagner og for Russland. Og det er ikke fordi at folk er dumme, men det er fordi at de er helt oppgitte etter å ha levd med våre intervensjoner i 10 år, som
ikke har ført til noen forbedring på det for situasjonen for vanlige folk i det hele tatt, men bare gjort ting verre. Altså hvis vi ser på de store FN, EU, Frankrike-intervensjonene i Mali, i Burkina Faso, i Niger, 10-årsperspektiv, veldig populære når de starta, og så oppdager jo folk at dette bedrer jo ingenting. Det blir jo bare verre her på bakken. Jihadistene blir flere, sterkere, større, kommer nærmere hovedstedene. Og da begynner den tilliten som opprinnelig var der i 2013 når vi intervenerte, den begynner å gå massivt nedover. Så kan du stille deg, hvis vi hadde vært i stand til å reise en tidsmaskin 10 år fram, så ville vel jeg tro at Wagner og Russland ville oppleve akkurat det samme som det vi opplever nå. For de klarer heller ikke å løse dette her. Det er ingen mulighet for at de skal klare å løse dette her. Jeg stopper der, jeg. Mm, flott. Takk skal du ha, Morten. Maren? Ja, jeg skal bare legge til litt. Snakke om et par andre eksempler. For du snakket litt om Mali og Sentralafrikansk republikk. Men det er jo spesielt da, 2 andre land i Afrika de også vi vet de er, og det er Sudan og Libya. Så har de også vært i Mosambik, i Nord-Mosambik, hvor jeg ikke var for så veldig lenge siden. Og der mislyktes de i denne strategien. Der var de inne, var vel litt over et halvår, og skulle da proppe opp en kampanje mot noen lokale jihadister i Cabo Delgado. Og fikk fyken, rett og slett, og ble sendt tilbake. I Sudan så har de da det viser jo egentlig bare også hvordan de er organisert, så har de en helt annen forretningsidé. Der er de ikke skarpt inne. Sannsynligvis så trengs de ikke skarpt inne i Sudan. Der er det nok av folk som kan slåss for seg selv, og nok av våpen fra før. Men der er de rett og slett som et stort gruveselskap. I kompaniskap med han Hemeti, som er han krigsherren som har skutt opp Khartoum og deler av Darfur, og som nå slåss med sin rival, generalen i Sudan. Så bare for å utdype litt det som Morten har lagt frem her. Dette her er snakk om det er ikke snakk om ett selskap, det er snakk om mange selskaper som på en måte jobber sammen, og som først og fremst, sånn som vi ser det, ser ut til å ha interesse av å hente ut mineralressurser, først og fremst. Det er det i Cabo Delgado, det er det i Sudan, det er det selvfølgelig i Sentralafrikansk republikk og Mali, og kan være andre steder i Vest-Afrika og andre steder i Afrika. Deres militære styrke, altså de har vært størst i Sentralafrikansk republikk, men de har ikke vært mange. Og like før invasjonen av Ukraina, så var de nede i et tusentals. Da halverte de styrken der og trakk de hjem. Ble sannsynligvis brukt i Ukraina. Og fortsatt så er det da, det er snakk om kanskje 1000 eller 1500 mennesker. Og disse driver da forskjellige ting. Stadig mer diversifiserte økonomiske aktiviteter. Ikke så mye vanlig militær virksomhet, men brukes litt som innsatsstyrke. Og det var også sånn de ble brukt i Mosambik den korte tiden de var der. Og det er vel også sånn de brukes i Mali. Mm. Ok. Ja. Jeg har mange spørsmål. Og jeg ønsker å begynne kanskje først med noe av det som dere sa. Fordi du, Morten, du snakket om at man kanskje best forsto Wagner som et slags handelskompani som var væpnet til tennene. Og så nevnte du executive outcomes, og man kunne sikkert nevnt Blackwater og andre private sikkerhetsselskap. Men noen av disse er jo da fra demokratiske land, andre fra ikke-demokratiske. Men jeg bare lurer på, har du noen, kan du gå litt inn, eller dere begge, inn på hva som eventuelt skiller disse ytterligere? Altså, hva skiller Wagner-gruppen fra disse andre, også kjente private sikkerhetsselskapene? Altså, som jeg ser det, så er det to ting. Det ene er altså omfanget av forretningsvirksomhet utover det å være et privat sikkerhetsselskap. Altså, hvis vi hadde gått tilbake og nå sett på, liksom, jeg kunne for så vidt ha vist en plansje over hvordan executive outcomes, altså det sørafrikanske, en gang var satt opp, så vil du sette at Eben Barlow hadde også planer om om annen aktivitet rundt det. Han hadde jo til og med et holdingselskap som hadde en postboksadresse i London, Plaza 109 Limited, hvor det skulle være flyselskaper, og det skulle våpenselskaper, en masse under dette her. En, han fikk det aldri til.
To, han drømte aldri om at hans selskap skulle gå inn og få gruvekonsesjoner selv, ta kontroll over gruver, enten gjennom et eget stråselskap, for som Maren helt riktig sagt, altså under Wagner er det et mylder av selskaper, og det startes nye selskaper hele tiden. De legger ned et, starter nye, og opererer på den måten hele tiden for å prøve å være også et hestehode foran mulige sanksjoner og den type ting. Så det er den ene siden ved det, altså den der, altså omfanget av dette her som de holder på med, og hvor dypt de er inne i lokalt næringsliv. Det har vi aldri sett dette her før. Men det andre som skiller de fra for eksempel Blackwater, men også fra det sørafrikanske Executive Outcomes, er jo det at det er mye rart vi kan si om Blackwater, det er mye rart vi kan si om Executive Outcomes heller, men de fikk veldig fort et søkelys på seg, også i de landene hvor de hadde hjemmebase, Blackwater i Amerika, Executive Outcomes i Sør-Afrika. Og hvorfor det? Jo, fordi at uansett hva vi måtte mene om styresetten i disse landene og eventuelle presidenter de har hatt opp gjennom årene, så er jo dette demokratier med en relativt fri presse. I USA, når Blackwater-skandalen om Irak sprakk, så det ble kongresshøringer, det ble straffeforfølgelse. Wagner opererer med en hjemmebase hvor de til nå, for det i hvert fall for det de gjør i Afrika, har hatt full straffefrihet, ikke sant? Det er ingen etterforskning av Wagner-aktivitet i Russland. Hvorfor det? Jo, fordi at vi vet ikke så, altså det er utrolig vanskelig å prøve å spore disse pengestrømmene, ressursstrømmene fra virksomheten i Afrika og hvor dette går igjen. Mest sannsynlig så blir noe brukt til å rett og slett finansiere virksomheten i andre land. Altså i Mali så tjener ikke så veldig mye penger, så noe av pengene de tjener i den sentralafrikanske republikk blir antagelig brukt til å finansiere virksomheten i Mali. Noe av dette her blir antagelig reinvestert i annen virksomhet. Så når du bygger et forretningsimperium, så må du reinvestere. Men deler av dette har også gått tilbake til Moskva. Enten direkte som gull- og diamantressurser, eller som pengeoverføringer, blant annet via Gulfen antagelig. Og det er klart, hva har dette blitt brukt til i Russland? Det har antagelig blitt brukt til hvert fall å finansiere Wagners krigføring i Ukraina, men antagelig også til å smøre deler av den politiske, økonomiske, militære eliten i Kreml. Det her er en viktig forskjell. Selv om akkurat denne smøringen, den har vi nok sett også fra andre private sikkerhetsselskaper som har operert også i demokratiske land. Men igjen, omfanget av det og hemmeligholdet, ikke sant? Altså, gjør du dette i USA eller Norge, eller hvor det måtte være i den mer demokratiske delen av verden, så er det en ganske stor sjanse for at du før eller senere blir avslørt. Jeg kan jo legge til at det som man er inne på også, som du sier, Executive Outcomes eller Blackwater fikk en del oppmerksomhet fra mine kolleger, altså i pressen. Det er ikke mulig å etterforske Wagner hvis du er russisk journalist. Og det er veldig vanskelig for oss som ikke er russiske journalister også. Og er man i disse områdene, så blir man fort veldig utsatt for trusler hvis man skulle spørre etter dem. Altså, man spør ikke etter Wagner. Det gjør man ikke. Så er det noen som sitter, har vært flinke og sett på disse pengestrømmene, sitter andre steder i verden, sett, det er særlig de gull- og diamantressursene som går da fra sentralafrikanske via Darfur og Sudan, og til Emiratene, tror jeg det er liksom banken deres. Ja. Og her er det jo flere land som da ikke bryr seg så veldig mye om disse sanksjonene som man har lagt på enkeltpersoner i både i Wagners apparat og russere generelt. Så her har de jo på en måte en veldig grei og åpen forretning som de har kunnet drive videre på tross av alle de sanksjonene som har blitt forsøkt da innført. Og samtidig, veldig jevnt for oss som prøver å finne ut av det, veldig jevnt for de som prøver å etterforske, om det så er FN eller menneskerettighetsgrupper eller journalister, fordi vi har ikke tilgang i Kreml, rett og slett. Men, og det bringer meg over til et litt annet spørsmål som ble nevnt av en av dere, og det er jo dette med at det er en viss folkelig støtte, sant, i disse landene der Wagner kommer inn. Og det ser man jo hvis man følger på Twitter, sant, kollegaer på Twitter og andre, men det har vært på, eller X som det nå heter, men der får du inntrykk av at det er enorm oppslutning om da Russland, Putin, Wagner, når det har vært demonstrasjoner, både særlig da i Bamako, i Mali, i Niamey, i Niger, men også i Burkina Faso og andre steder. Og så er man jo da bevisst på at det er klart at et enkelt bilde av en liten gruppe mennesker kan gi et ganske feil inntrykk av
hva hele denne folkegruppen både signaliserer, men også tenker rundt dette. Så jeg bare lurte på om vi kunne gå litt inn i den problematikken. Har du lyst til å si noe og begynne med det? Ja, det er jo ofte sånn at dette vet jo vi som er friske folk veldig godt. Altså, hvis jeg hadde reist til Niamey nå og sett på en sånn stadion full av folk som sto der og skulle støtte kuppet, og det hadde vært ett russisk flagg, så hadde jo jeg tatt bilde av det som pressefotograf. Det hadde min liksom, arbeidsgiver ønsket. Det vil si at det er nok ikke så mange russiske flagg ute i disse gatene som det vi får inntrykk av de få bildene vi får. I tillegg så er de jo veldig gode på propaganda selv, som du sa. Altså, sånn, dette er folk som har drevet trollfabrikker i St. Petersburg, og som kan drive påvirkningskampanjer og desinformasjonskampanjer, og som utnytter det rommet som de har der. De vet hvilke strenger de skal dra i. De skal bruke en sånn antikolonial retorikk, veldig antifransk, ganske anti-FN, og bygger opp under da misnøye både med tidligere kolonierer og det internasjonale systemet som finnes i disse landene. Og da i tillegg passe på at de har noen russiske flagg å veive med hvis det skulle komme til en demonstrasjon. Så hvor stor støtten er, det kan jo dere si litt mer om, fordi det er jo ikke mulig å måle så langt. Det er jo ingen som gjør meningsmålinger i Niger eller Mali. Men den vil nok se større ut i det lille vi får av materialet ut enn den sannsynligvis er på bakken. Ja, Morten? Ja, altså det vi vet om dette her, og vi jobber jo sammen med kollegaer, for min del, altså jeg jobber jo, Kari, altså vi jobber jo sammen med kollegaer på bakken, både altså i Mali, i Burkina Faso, i Niger og andre av disse landene. Og vi gjør jo liksom det vi kan for å både prøve å undersøke og analysere dette fenomenet Wagner, men også dette større bildet av økende russisk innflytelse, så godt det lar seg gjøre. Men altså, vi er nødt til å være veldig forsiktige nå, for at det er, altså, en ting er liksom den risikoen vi, som er relativt lav, som vi løper når vi er der. Men våre lokale kollegaer har jo en mye større betydelig større risiko når de jobber med oss rundt disse spørsmålene. I Mali så er jeg redd for at det er like om hjørnet at våre kollegaer kan bli erklært for altså det russiske uttrykket, altså foreign agent, altså som utenlandske agenter, med hva det kan bety for deres situasjon i dette landet. Men det vi vet er jo, som du sa, altså det finnes ikke noe troverdig meningsmålingsresultat, altså spørreundersøkelse rundt dette her, men i de store byene, i hvert fall i Bamako, så er det nok blant ungdommen, og spesielt ungdom med noe utdannelse, en ikke ubetydelig støtte akkurat nå til både Russland, Wagner, og til militærregimet, altså dette Goita-regimet som sitter ved makten i Mali. Så kan man spørre seg hvorfor det. Det vi igjen vet er at vi vet at disse folka, de kan ikke spesielt mye om Russland. Altså kunnskapen om Russland og hva Putins styre står for er lav. To, de er heller ikke egentlig veldig opptatt av rett og galt i krigen i Ukraina. Og det tenker jeg at, hvorfor skulle de nå være det? Vi er ikke så himla opptatt av liksom, altså den allmenne befolkningen i Norge. Vi er ikke veldig opptatt av en eller annen krig som foregår i et eller annet land i Afrika som vi har ikke har noe spesielt forhold til. Det de er opptatt av når det gjelder krigen i Ukraina er at de vil at den tar slutt, og de gir egentlig blaffen i hvordan den tar slutt. For det er én ting har de skjønt, og de har skjønt det at det er på grunn av krigen i Ukraina og sanksjonene og alt som kommer følt i deres kjølvann, som gjør at bensin har blitt veldig mye dyrere for dem. Det er ikke kunstgjørsel omtrent å få tak i, for det er mye mindre kunstgjørsel på det verdensmarkedet, og det lille som er har europeiske og nordamerikanske bønder kjøpt opp. De skjønner at årsaken til at verdens matvareprogram deler ut mindre mat, og har mindre mat å dele ut av, er fordi at de er igjen avhengig av kornforsyning fra Ukraina og Russland. Og ja, de har hørt om disse skipene, men en ting vet de. De vet hvem som kjøpte opp mesteparten av den maten, av det kornet som slapp ut via de skipene som skulle gå egentlig til verdens fattigste. Det var Kina og Spania som tok mesteparten av det. Sånn at de er opptatt av at denne krigen skal ta slutt. Hvordan den tar slutt, det gir de egentlig blaffen i. Det betyr egentlig at denne støtten til Russland og Putin,
den helt symbolsk, etter min oppfatning. Putin har blitt et symbol på motstand mot Vesten. Og spesielt på motstand mot Frankrike. Mens da Macron og Frankrike har blitt et symbol på en generell motstand mot hva de oppfatter som et økonomisk dominerende grensene til nykolonialt Europa. Er det helt riktig? Nei, det er ikke helt korrekt rent sånn empirisk sett. Og det er jo på ingen måte mulig at Russland på noen måte kan erstatte Europa, hverken som handelspartner eller som bistandsgiver. Sånn at det er jo noen ting som ikke går helt sammen her, men altså, folk er sinte, de er ekstremt frustrerte, og blant ungdommen så rører det seg nå en ny sånn der patriotisk revolusjonær ånd, hvor det har vært ganske lett for disse lederne, jeg skal stoppe nå, som Goita og han som Traore som sitter med makten i Burkina Faso, og presentere seg egentlig som den nåværende inkarnasjonen av denne fyren som har fått en litt sånn mytologisk status i Afrika, som Afrikas Che Guevara, Thomas Sankara, som satt ved makten noen år i Burkina Faso. Og dette er det det spilles på. Dette er strømningene på bakken, dette spilles det på fra disse regimene, og det spilles det på fra Wagners sosiale mediasenter. Du sa noe om nettopp hvordan Ukraina-krigen påvirker folk i Afrika, og hvordan den oppfattes, og hva man er opptatt av. Men jeg lurer på, hvordan påvirkes folk flest av Wagner-gruppens tilstedeværelse? Kan dere si noe om det? Det har vi jo litt rapporter på, både fra Mali og Sentralafrikansk republikk. Det har FN undersøkt, og de er jo svært brutale. De tar ikke mye hensyn til Genève-konvensjonen, og de har et langt skarpere mandat enn det de FN-styrkene som har vært i samme land har. Og det kan jo være effektivt på kort sikt, og det er jo sånn de brukes som en sånn litt sånn sjokktropper. Men det er jo ikke effektivt på lang sikt, for det gjør jo at du får sementert også da, sannsynligvis noen jihadistbevegelser og andre som er imot dem. Når jeg snakker med folk i Nord-Mosambik, som har opplevd liksom å være på the receiving end, så synes ikke de det var noen forskjell på dem, eller de sørafrikanske leiesoldatene som har vært aktiv i samme sted, eller den mosambikanske hæren, som også har vært ganske brutal i det området. Forskjellen var at Wagner kom med et par helikoptere og skjøt fra dem, i stedet for å skyte fra bakken. Men det er ikke noe spesielt, altså sånn, det virker ikke som det skiller mellom sivile og opprørere, da, som de kjemper mot disse stedene. Og de tar da heller ikke spesielt mye hensyn til noen som helst konvensjoner. Men det gjør jo da heller ingen andre i en del av disse konfliktene. Sånn kan man si at liksom, ja, altså, er de en større eller mindre drittsekk enn de andre leiesoldatene, eller en del av disse regjeringshærene? De er mye mer drittsekk og mye skarpere enn det FN-styrkene i de samme områdene er. Det er det eneste vi vet, egentlig. Morten? Ja, nei, jeg er for så vidt enig i den analysen til Maren. Altså, det er jo interessant å se i tilfelle Mali, hvor de helt klart var implisert i denne såkalte Mora-massakeren, hvor så mange som kanskje 500 mennesker ble slakta ned. At det har ikke hatt noen effekt, ser det ut til å se, altså i hvert fall på bybefolkningen, så da snakker han Bamako-befolkningens oppfatning av Wagner. Så det kan hende at de her, i hvert fall per tiden, har et sånn teflonbelegg rundt seg. Men altså, det vet vi fra andre steder, at den type teflonbelegg, de varer ikke, ikke sant? De slites i stykker. Men dette er jo noe som folk har blitt vant til her, ikke sant? Altså, Mora-massakeren kunne antagelig skjedd også uten at Wagner var til stede. Altså, den maliske hæren har et ekstremt frynsete menneskerettighetsrykte. Så det du har fått her er egentlig bare nok en
Du har lagt til en aktør til konfliktbildet som heller ikke tar noe som helst hensyn hverken til menneskerettigheter eller ulike konvensjoner når det gjelder krigføring. Og det er klart, legger du en sånn aktør til en situasjon som allerede er ganske forferdelig for de som bor der, så blir det i hvert fall ikke bedre. Men foreløpig så er det liksom, det vi ser i disse landene er at det regimene satser på er å holde hovedstaden. Det blir forte, dette blir garnisonstater egentlig, ikke sant? Hvor de er avhengig av en viss grad av folkelig støtte fra hovedstedene. For ellers så blir det umulig å sitte. Men så lenge de beholder den, hva som skjer utenfor, ser ikke ut til, i hvert fall på kort sikt, nå har vi liksom sett dette her i snart 3 år, ser ikke ut til å påvirke opinionen i hovedstaden i veldig stor grad. Det kan man undres over, men antagelig er svaret på det at de som bor i hovedstaden, de har nå i løpet av 10 år blitt vant til å få disse rapportene om at det blir begått massakre andre steder. Også steder hvor de kan ha slektinger. Altså det er noe at dette blir på mange måter normaltilstand. Du vender deg til det, at det der ute er det farlig, der dør folk. Men sånn i forhold til det de har blitt hyret inn for å gjøre, da, hvis man kan si det sånn, for eksempel i Mali, slå ned jihadistene, eventuelt få til kanskje en forhandlet løsning mellom jihadistene, det skjer det også rykta om. Men jeg lurer på, vi kan gå inn på nettopp det, altså hva har de lykkes med, og hvor? Og hva har de misslyktes med, og hvor? Vil du... Vi var vel inne på det i stedet. Ja, det er først og fremst Sentralafrikanske republikk, hvor de har lyktes, litt sånn som man skisserte i stedet, inn med en liten innsatsstyrke. De har reddet ræva til presidenten, rett og slett, og så har de fått en masse konsesjoner, og så har de bygd. Så har de fortsatt å bygge på det. Det er fortsatt ikke mange i sentralafrikanske, men der har de rett og slett gjort det vi i Afrika kaller state capture. Altså, de har tatt over the business, på en måte. Det er de som styrer. Fordi presidenten er liksom helt avhengig av å ha de som en slags sånn der buffer mot både sine egne tropper sikkert og opprørere og andre. Så der har de lyktes, og den blueprinten de på en måte har laget i Sentralafrikanske republikk, som de nå har prøvd i Mali, uten at de ser ut til å lyktes like godt der, den har de ikke kommet så langt med noen av de andre stedene de har vært. I Mosambik så varte det ikke så lenge, dels på grunn av presset utenfra, men dels også fordi de gjorde rett og slett en dårlig jobb. Og mosambikanerne, de var ikke noe fornøyd og ga dem fyken. I Sudan, som sagt, så er det mange nok sjokktropper fra før. Der trenger de ikke noe sånt. Men der har de lyktes på den forretningsbiten. Libya har ikke jeg satt meg så veldig hardt inn i, men de har jo også vært involvert der. Og det er jo også da en helt annen historie igjen. Men ja, de har lyktes i Sentralafrikanske republikk, men ellers så er de egentlig en ganske stor failure de andre stedene de har prøvd. Foreløpig. Ja, også Hell, Morten. Ja, altså de har jo helt klart hatt en intensjon om å prøve å få til den samme forretningsmodellen i Mali og Bamako. Vi vet at en annen del av denne Wagner-Afrika-virksomheten er jo det at de holder seg også med en egen avdeling av geologer. Så Wagner-geologer har vært i Mali og gjort undersøkelser. Og det er klart at Mali er store verdier igjen. Et av verdens mest lutfattige land, men det er store verdier når det gjelder naturressurser. Det går litt under radaren, men altså Mali er jo Afrikas tredje største eksportør av gull. Og det er store gullforekomster. Problemet til Wagner i Mali er at de store gullforekomstene som ligger i de fortsatt fredelige delene av landet, er allerede under konsesjoner til store internasjonale selskaper, sveitsiske, franske, britiske, kanadiske. Og det her er ikke så lett å gjøre noe med, egentlig, og det tror jeg kanskje regimet også skjønner, selv om de nå har startet forberedelsen, i hvert fall rent juridisk, til å starte et nytt nasjonalt gruveselskap. De andre gullforekomstene, som nok Wagner hadde en idé om at de kunne få kloa i, problemet der er at de ligger i områder som enten er kontrollert av jihadistene, eller i områder som ingen har kontroll over. Det betyr at hvis Wagner skal utnytte disse, og dette er såkalte, i hvert fall foreløpig såkalte alluvialfelt, det betyr at det er to måter å lete etter gull og diamanter på.
Det ene er den gamle liksom cowboymåten med grave grus og så og vaske det. Det er det vi kaller for alluvial. Så er det den andre som er altså kimberlite, altså du lager svære gruver. Her er det snakk om åpne områder hvor folk jobber med hakke, spade og en shaker. Så hvis Wagner skulle få kontroll over disse, så måtte de slå seg fram til dem og så holde kontrollen over disse områdene over tid for å begynne å utvinne selv kul her. Det, den ideen ser ut som de har skjønt at det klarer vi ikke. De er ikke nok folk, og de klarer, ikke, om de hadde klart å slå seg fram til dem, så ville de neppe klart å holde på dem. De ville blitt utsatt for akkurat de samme endeløse nålestikkangrepene som det franskmennene og FN-styrkene har blitt utsatt for i Mali. Og Wagner har mindre muligheter til å tåle å stå imot det enn det både Frankrike og FN hadde. Så den har de måttet slå fra seg den delen. Så foreløpig i Mali så tjener ikke, de tjener penger på kontrakten med regimet, men de har ikke fått denne andre delen av forretningene. Og det er tvilsomt om de klarer å få dem også. For det er en ekstremt komplisert prosess, det å skulle klare å slå seg fram til disse. Det har vært veldig mye snakk om Burkina Faso, at de skulle inn dit. Foreløpig så ser det ut til at den nye altså presidenten, den nye militære, den unge militære lederen, har bestemt seg for at han ikke vil gå inn på en sånn deal. Det kan være fordi, ja, det er mange ulike grunner til, men en kan være at han har sett på hvor effektiv har dette vært i kampen mot jihadistene andre steder. Og da ser han jo det at årsaken til at det, jihadistene ikke har vunnet så mye terreng det siste året halvannet i Mali, er ikke på grunn av at Wagner er der, men fordi at du har to jihadistgrupper som er mer opptatt av å slåss mot hverandre. Den ene støtter seg mot islamstatsideologi, den andre mot al-Qaida-ideologi, og foreløpig så er de involvert også i en blodig borgerkrig seg imellom. Og da har de tross alt noe mindre både tid og ressurser til å prøve å rykke fram, lengre fram mot Bamako enn det de allerede er. Men de er ganske nærme. Jeg tenkte, jeg har flere spørsmål på lista, men jeg tenkte at jeg skal invitere dere til å også stille spørsmål. Så det er bare å reise opp hånda og si fra hvis dere har spørsmål, kommentarer på hjertet. Jeg skal bare stille ett spørsmål til som en oppfølging, og så skal du få ordet. Fordi at i forhold til Mali så har det jo vært, eller det har versert rykter om både, eller det de har kalt Black Wagner og White Wagner. Vil du kommentere det? Er det noe i disse ryktene? Ja, det er det. De rekrutterer lokalt. De har, og det er de nødt til å gjøre, for det som Maren var inne på, i henhold til kontrakten, så når den ble inngått, så ble det umiddelbart sendt en del tilbake igjen. Og da kan du, vet du, regner jo med det at makthaveren i Bamako, altså Goita, kan telle. Så han skjønte jo det at det her er ikke kommet så mange som det skal være, for at de sendte noen tilbake igjen til Russland for å delta i krigføringen i Ukraina. Så da måtte de begynne å rekruttere lokalt. Og de har rekruttert folk fra den sentralafrikanske republikk. De har rekruttert folk fra Tsjad som har slåss på ulike sider av borgerkrigen i Libya og så videre, og de har rekrutterer også noen lokalt i Mali. Så det er årsaken til at altså, våre kollegaer i Mali har begynt å snakke om det de kaller for altså, det hvite Wagner og det svarte Wagner. Altså. Men altså, hvis jeg bare får lov til en digresjon der, for den er, jeg mener, den er en observasjon som jeg tror er ekstremt interessant, også for de som er opptatt mer av forholdene i Russland, og det er at vi vet rimelig sikkert at det har vært gjentatte forsøk fra russisk side på å få nøkkelpersonell som opererer på kontrakt med Wagner i Mali til å reise, til å gjøre om kontraktene sine og reise tilbake for å delta i krigføringen i Ukraina. Og brorparten har sagt, nei, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke inn i kjøttkverna i Bamako eller hvor det måtte være. Jeg vil være her, ja. For jeg har en kontrakt med Wagner som står at jeg skal være i Mali i 3 år. Og da har russerne Mathisa. For det sier noe om autonomien i dette her. Altså, Kreml har ikke noe direkte kontroll sånn over dette her. De opererer som et firma, fordi at, ja, altså hvis du er en Wagner-offiser som er i Russland, da kan de komme med en pistol og si du drar til Ukraina nå. Det kan de ikke gjøre med disse her i Mali. For de kan stikke, de kan forsvinne andre steder. De har ikke det samme pressmiddelet på de.
Og det er ikke så veldig vanskelig å finne seg en ny oppdragsgiver i den delen av verden, dessverre. Mm. Maren, har du kommentarer på det? Nei, egentlig ikke. Ok, da vi har en mikrofon, så vennligst oppgi ditt navn og eventuelt institusjon, hvis du vil. Hei, mitt navn er Tellef Thorleifsson, leder Norfund. Jeg har et spørsmål om du kan si litt mer om hva Frankrike gjør og ikke gjør. Dette var deres bakgård, og de hadde jo full kontroll og lekt og gjort mye gærent opp i dommerne. Står de å se på, er det fare for noen konflikt med franskmennene, eller har de bare tatt et steg tilbake og fokusere på andre områder? Morten, vil du begynne? Ja, jeg kan begynne. Nei, altså, det her er jo dramatisk for Frankrike, det som har skjedd. For dette er, altså, som du riktig sier, altså, det er her de var koloniherre. Men det var også, de beholdt betydelig både økonomisk og politisk kontroll etter at de ga fra seg koloniene. På en måte så har jo liksom Vestafrika og det frankofone Afrika vært det som har på mange måter legitimert Frankrikes status som en fortsatt stormakt, ikke sant, som sitter med vetorett i Sikkerhetsrådet og alt dette her. Så dette er jo dramatisk for Frankrike, det som har skjedd, det er liksom at de nå har Mali har glippa, Burkina har glippa, nå ser det ut som Nigeria glipper for det, ikke sant? Og er det en ting som franskmennene frykter, så er det et sammenbrudd her. Og hvis du ser på liksom relasjonen, altså hva som er samtalen i de ulike UD-ene i Europa, så er det ikke sant, her, altså i Oslo så er vi først og fremst, og Norge så er vi nå ekstremt opptatt av Russland, naturlig nok, vi er nabo til Russland, ikke sant? Drar ut til Spania, drar ut til Marseille, drar ut til Italia. De ser jo, ser jo fortsatt mer over Middelhavet, ikke sant? De er livredde for den situasjonen som er der. Og jeg vet ikke om noen husker første episode av Le Bureau. Noen som har så den. Hva er det som har skjedd da? Jo, altså han kommer tilbake fra Syria. Det er ikke Syria som har panikken i byrået. De har mistet kontakten med en agent i Algeri. Det er full panikk. Og det her er jo marerittet til fransk etterretningselite, militær elite, er at denne situasjonen som nå er i Sahel, at den skal spre seg til Nord-Afrika, og spesielt til Algeri. Det er det store marerittet. For de ser jo da fortsatt disse enorme strømmene av folk som kommer, prøver å komme over Middelhavet. Hva gjør vi da i en situasjon hvor vi har krig i Ukraina? Og vi vet at det er én ting som irriterer folk rundt omkring i verden, spesielt i Afrika og Midtøsten, og deler av Asia. Helt uavhengig av hva de mener om krigen i Ukraina, så er de irriterte over at de mener at vi gir det de kaller for red carpet treatment til flyktningene fra Ukraina, mens vi prøver å stoppe folk som flykter fra deres land. Da er Europa og Frankrike i en ekstremt vanskelig skvis. Sånn at det man håpet på når det gjelder Frankrike og Europa og EU, var jo det at vi skulle klare å stoppe dette her i Niger. Det ble flyttet store deler av EUs, dette digre EU-SIVCAP-Sahel-programmet, som lå egentlig i Bamako, ble jo flyttet over til Niamey. Det som var en av Barkhane ble flyttet til, altså denne franske militære operasjonen, ble flyttet til Niamey. EU bygde på EU-delegasjonen der. USA, altså liksom det USA har her, er i Niger, ikke sant? Altså Niger skulle være bastionen hvor litt dumt å si vi, men altså Vesten da, Europa skulle stoppe dette her, ikke sant? Vi skulle i hvert fall klare å beskytte Niger, både det, ikke sant? Vi skulle beskytte vår partner der, altså den demokratisk valgte presidenten Bazoum. Vi skulle beskytte dem mot jihadistene, og vi skulle sørge for at ikke dette landet skulle ikke glippe til Russland eller Botnots, ikke sant? Så det er klart at det er en grunn til at det har vært en enorm oppmerksomhet om dette kuppet i Niger. Og det er av denne grunn. Og så er det det at Niger sitter helt sentralt i denne her, i den såkalte sentrale Middelhavskorridoren, altså hvor Agadez, denne byen i nord, er helt sentral i den migrasjonsruten. Niger, ikke med Bazoum, men med forrige president Issoufou, hadde en avtale om å overvåke og begrense sterkt migrasjonen gjennom denne ruta. Man er redd for den skal glippe, og så er det jo det at landet er jo ikke en ubetydelig leverandør av uran heller til Frankrike.
Og det er klart at nå er ikke den så høy som han var. Jeg tror den er høyere. Jeg har sett tall mellom 40% og 15%. Altså 15% tror jeg er for lavt, 40% er for høyt, men det er andre steder Frankrike får uran fra, men et plutselig bortfall av den uranen til franske atomkraftverk i en situasjon hvor vi har jobbet, hvor Europa har jobbet desperat for å minske vår ressursavhengighet av Russland. Det er ikke gode nyheter for Frankrike og Europa, så her er det er veldig mye som står på spill. Hva Frankrike nå prøver å gjøre, veldig usikker. Signalene som kommer er veldig forskjellige. Jeg tror det dummeste vi gjør er at skulle det bli en ECOWAS innsatsstyrke mot Niger, så bør det ikke være franske tropper med i den. Altså, da tror jeg dette smeller totalt. Det er for meg worst case scenario at de franske og de amerikanske troppene blander seg inn i en væpnet konflikt mellom ECOWAS og Niger. Altså, da, altså det er en marerittsituasjon som kan oppstå da. Mm. Jeg kan for så vidt legge til litt der. Altså, det er jo sånn at det har jo skjedd flere ting. En ting er hva som skjer i Vestafrika, det skjer andre ting andre steder på kontinentet. Og både Frankrike og EU og andre europeiske land har jo trappet opp sin diplomatiske virksomhet i Afrika kraftig siden invasjonen av Ukraina. Det var, vi kan jo si, det var jo søren meg på tide. Dette burde de ha sett mye tidligere. For de har ikke veldig høy troverdighet nå. Men i tilfelle Mosambik igjen, så mener man jo at Frankrike, altså de som erstattet Wagner-gruppen i Nord-Mosambik, var Rwanda. Mm. Sannsynligvis da, etter å ha snakket med Paris. Så man har, altså, de har brukt noen mottrekk som har funket. Igjen, det funker der hvor i det sørlige Afrika så er deres kan man si, handelsbalanse med EU, noe helt annet enn den bitte lille handelen de har med Russland. Så de setter ikke det forholdet med EU over styr, med mindre de må. Og de har opplevd press. Og så er jeg enig med Morten, man skal være veldig forsiktig med det presset, fordi det kan virke mot sin hensikt. Altså hvis vi går inn og sier, hvorfor liker disse afrikanerne russerne, og det må dere slutte med, så kan de oppfatte det som utidig press, og så får du den motsatte effekten. Men foreløpig så ser det ut til at de holder da, de holder de landene som er demokratiske, men de holder da ikke disse kuppmakerne i Vestafrika. Mm. Bare sånn en liten oppfølging til det, og liksom trekke det litt videre, men og egentlig utfordre dere litt på å reflektere rundt hva de potensielle konsekvensene er for Afrikas sikkerhet, altså selvsagt disse landene som nå er direkte berørt, men også den geopolitiske situasjonen hvis Wagner-gruppa fortsetter å operere som i dag. Altså jeg forstår at det er et spørsmål som det er umulig å svare på, men hvis dere kan dele noen refleksjoner rundt det. Jeg kan jo også plukke opp den som han sier, det at Niger har vært så sentralt for alle disse EU-innsatsen mot migrasjonsstrømmer. Det har vært to land som har vært veldig sentrale, det er Niger og Sudan. Med Sudan i fullstendig kaos og Niger i kaos, så kommer disse folka nordover. De kommer da, og de kommer, Libya ligger jo bare åpen, ikke sant? Og så kommer de til kysten der, og så kommer de enten til å drukne i det Middelhavet, eller de kommer opp på andre siden. Og dette er jo først og fremst en tragedie for de det gjelder. De som tar seg over Sahara, og de som tar seg over Middelhavet. Men det er jo også noe som uroer Europa veldig sterkt. Det er noe vi kommer til å se en direkte konsekvens av. Så akkurat det der nå, kombinasjonen av kaos i Sudan og kaos i Niger, og bare lille Tsjad imellom, som er sånn vaklevornt, det er ikke noe, det er ikke spesielt god migrasjonspolitikk, kan man vel si. Mm. Morten? Ja, altså det er jo, jeg har jo, etter å ha holdt på med dette i en del ti år, så har jeg jo lært meg en ting, at det er vanskelig å spå, spesielt om fremtiden. At vi kan etter hvert, vi er ganske gode iblant til å analysere ting som har skjedd, og så det å prøve å forstå hva som kommer til å skje, det er ufattelig mye verre. Fordi at det er så mange usikkerhetsmomenter her, ikke sant? Altså, hvor lenge varer denne støtten som de nå ser, altså i hvert fall i Mali til dette militærregimet? Hva planlegger jihadisten opp i dette her, ikke sant? Altså, det var jo interessant. Jeg synes det var veldig interessant når
Altså en av de store jihadistlederne i Mali, de har jo nå erklært jihad mot Wagner også. Og det var jo interessant at de da valgte å bruke akkurat de samme ordene som Anthony Blinken når han omtalte Wagner. Så de har erklært jihad mot Wagner som, som en kriminell organisasjon. Altså de ga dem da, mens altså, når de har kommet med tilsvarende betegnelser om Frankrike, så gir de jo da tross alt Frankrike den æren at de omtaler dem som en korsfarer. Altså det å bli omtalt som korsfarer ligger egentlig noe mer ærefullt i enn det å bli omtalt som en kriminell organisasjon. Men altså, hva er deres planer oppi dette her? Altså, jeg tror de også nå sitter og klør seg litt i huet og tenker, altså, hva skal vi gjøre nå? Hva er den videre planen? De har helt klart en intensjon om å prøve å komme seg inn i kyststatene. De er nå allerede i grenseområdene til Ghana og Benin. Åpnes det nye fronter der? Hva skjer da? Vi vet at... en annen aktør, altså her må vi også huske på de afrikanske aktørene selv, ikke sant? Altså Kagame var jo nettopp i Benin for å selge inn det han har gjort i Mosambik. Og han er også ganske populær blant ungdommen på denne delen av kontinentet, ikke sant? Altså Kagame, for han er en som har fått det til, ikke sant? Han har fått inn noe i landet, og det har han jo for så vidt gjort da, selv om det landet har vel et ikke helt ubetydelig underskudd når det gjelder altså individuelle politiske rettigheter og sånt, men altså rent økonomisk sett så har det jo gått ganske bra, og folk har jobb og sikkerhet. Og kanskje er vi der nå, ikke sant, at det er viktigere for folk. Vi hører jo veldig mye dette, som jeg synes er litt sånn maset om demokratisk tilbakegang i den delen av Afrika. Jo, altså hvis det betyr at den du stemte på, som har vist seg å være gjennomkorrupt, fikk sitte ut perioden sin, så er det demokratisk tilbakegang. Men... hvis det har vært demokratisk tilbakegang, så må det ha vært en demokratisk fremgang. Og hvor var den henne? Altså, det er jo noe av problemet her. Altså, den har aldri manifestert seg. Altså, for oss så er demokrati, det demokratiske styresettet som vi har i Norge, det setter vi enorm pris på. Det har en egenverdi. Men hvorfor har det fått en egenverdi? Fordi det har levert tiår etter tiår etter tiår. Derfor så har det en egenverdi som et styringssystem. Men hvis det eneste det leverer, er at du kan gå og stemme hvert fjerde eller femte år på den samme korrupte eliten, som ikke gjør noen ting for å forbedre sikkerhetssituasjonen din, som ikke gjør noe for å, forbedre matsikkerheten din, da tror ikke jeg egentlig at det som et styringssystem har noe spesielt stor egenverdi for de folka som bor der. Sånn at alt dette her er i spill nå, ikke sant? Og vi lever i en verden hvor ekstremt mye er i spill, og hvor disse terningene ruller henne her, er det veldig vanskelig å si noe om. Bortsett fra at vi antagelig vil se fremveksten av mer hybride styringssystemer, tror jeg, i denne delen av verden. Og det tror jeg er faktisk noe at vi bare må akseptere, at det er det. Altså, disse landene må finne sine egne veier til sine egne styringssystemer som fungerer. Og, så får vi, og det vi vet er at hvis de styringssystemene, de kan være så hybride som vil, men blir de for despotiske og for undertrykkende, så klarer de ikke å levere på det som folk vil ha. Og det er, de vil ha jobber, de vil ha bedre utdanning, de vil ha mat på bordet, og de vil ha trygghet. Det styringssystemet som klarer å levere det til disse folka, er det som kommer til å vinne fram. Og det er vi nødt til å akseptere, og så må vi se på... Vi er i en situasjon nå hvor vi kan ikke ta afrikanske lands støtte for gitt. Vi må se på hva er det vi har gjort feil her, uten at vi skal bli, nødvendigvis bli så selvkritiske at vi underminerer alt vi har drevet med. Men vi må se kritisk på hva er det vi har gjort der. Hva er årsaken til at Frankrike har glippet disse landene? Det er jo fordi at, jeg pleier å si det litt sånn enkelt, så kan vi si at dette glapp for Frankrike, fordi at du kan komme unna både med en vrien forhistorie som kolonimakt, og fortsette å være ganske arrogant og nedlatende hvis du virkelig gjør en forskjell. Men når du ikke klarer å gjøre en forskjell, og har den forhistorien, og fortsetter å være opptre ganske arrogant og nedlatende, vel, da havner du fort i store problemer, og det er det franskmennene har gjort der. Og de skjønte det ikke før det var for sent. Og når det er for sent, så er det veldig lite du kan gjøre med det der og da. Det betyr ikke, som en del nå plutselig ser ut til å tro, at dette har glippet for alltid. Nei, det har det ikke, for det antifranske her er mye, mye mer tvetydig. Jeg skal
slutte nå et øyeblikk, jeg vil bare få fram det poenget. Altså det, det antifranske er mye mer tvetydig, for at det, de samme som løper rundt på gata i Bamako og skriker «Viva la Putin» og «Adieu Frankrike», de er opptatt av fransk kultur. De er opptatt av reise, vil gjerne reise til Paris. De er opptatt av det Paris som den smeltediglen mellom malisk musikk og fransk musikk. De er opptatt av alt dette her. Altså, de snakker fransk. De leser fransk. De leser fransk litteratur. De har, alle tekstene fra det de studerer er på fransk. Ikke sant? Sånn at det her er mye mer tvetydig enn det at de plutselig hater alt som er fransk. Altså, de kan ikke unnslippe det at også deres egen historie er en kolonihistorie som delvis har gjort dem franske. Ikke? De er en del av det, av, det, av det franske på en eller annen måte. Sånn at jeg tror ikke dette er glippig for godt, men spørsmålet er liksom, hvordan navigerer vi nå dette farvannet på en sånn måte at vi gjør det på en sånn måte at det er, blir noe bedre for de som bor der. Og dermed også noe bedre for oss, for at Europa og denne delen av Afrika er linka sammen i et skjebnefellesskap av geografi som Europa aldri vil unnslippe. Og det betyr at det, Norge også er det, selv om det tross alt er langt fra Norge til Middelhavet. Sorry, det ble jævlig langt, men... Jeg skal bare legge til at man må huske at det fortsatt er 54 land i Afrika, at det er ja. Fire land ja. Som Wagner er til stede i, så det er, og det er, han er veldig opptatt av noen sånne kuppland i Vestafrika. Jeg ser litt land hvor det faktisk har vært demokratisk framgang, og hvor man, har, selv om det ikke er perfekte systemer, så har det fått en litt friere presse og litt flere partier og sånn. Det er mange, det er en del av de landene også. Ja. Men der har jo også demokratiet levert på sikkerhet, ja. På jobber, utdanning. Ja. Mm. Selv Mosambik hadde en liten demokratisk framgang. Det kan være en av grunnene til at Wagner ikke lyktes der, for ja. Eksempel. Mm. Og det vil være forskjellige ting som gjelder for forskjellige deler av Afrika, også avhengig av hvem som er tidligere koloniherre. Og der er vel da kanskje Frankrike den spesielt mest upopulære akkurat nå. Jeg vil bare oppmuntre dere til å stille spørsmål, kommentarer hvis dere har. Der har vi en, og der har vi en til. Vi har 4 minutter igjen. Hvis det... Ja, jeg trodde... La oss avklare det. Har vi 4 minutter, eller har vi til halv? Ja, fint. Ok. Vi har masser av tid. Da kan jeg snakke lengre. Og Maren. Ja, men da gir jeg ordet til deg. Vær så god. Gjerne si ditt navn og institusjon. Det er Bjørn Karlsen. Jeg har spørsmålet om hvor står Kina oppi dette her? For de har investert mye i Afrika. Og hva mener de om det som nå da Russland prøver å eksportere? Jeg tror ikke at Kina egentlig vil ha mer bråk i Afrika. Det er ikke det som bedrer økonomien. De er ute etter ressurser og stabilt styresett. Kan du si litt om det? Ja, det kan jeg. Altså, sånn, det er helt riktig. Kina er opptatt av å være pragmatiske, og de ønsker jo selvfølgelig at deres investeringer skal kaste av seg. De har veldig vært opptatt av havner og veier og toglinjer og sånn, og vil jo selvfølgelig ikke at det skal bli brutt. Når de har brukt såpass mye tid på å bygge for eksempel logistikknettverk, så ser ikke de ser seg ikke tjent med at det med krig og kaos sprer seg. Så akkurat som EU vil være, og akkurat som andre afrikanske stater og naboene til disse statene vil være, det er pragmatisk. Veldig pragmatisk. Men også, akkurat også som EU, Kina er en større handelspartner for de fleste afrikanske land enn det Russland er. Men det er vel fortsatt EU som er størst. EU er størst. Så, ja. Pragmatisk tilnærming. Og har selvfølgelig også da tatt denne mellomposisjonen i forhold til krigen i Ukraina. At de på en måte... at de på en måte ikke ønsker å ta side der heller. Morten, vil du kommentere der, eller? Ja, altså, jeg er helt enig med det Maren sier. Altså, Kina ønsker seg først og fremst stabilitet. Er det de ønsker. Stabilitet og altså, krig og bråk er dårlig for kinesisk forretningsliv og kinesiske investeringer. Og sånn sett så er det nok nå betydelig, altså en bekymring i,
i Kina for situasjonen i Niger, fordi at de har investert betydelig i å prøve å bygge opp en olje- og gassindustri i Niger, og den har akkurat begynt å virkelig komme i gang. Ikke? Alt som setter den i fare er bad for business for Kina, så jeg tror ikke de er spesielt glad i dette kuppet her, selv om de da nå kjører på den vanlige linja om at de ikke blander seg inn i interne anliggende, ikke? Så de kommenterer egentlig ikke på dette her. Men liker de det? Nei, det tror jeg ikke de gjør. Og de er neppe spesielt liksom sånn happy med altså den der aggressive forretningsmodellen til Wagner, selv om vi også begynner å se fremveksten av kinesiske private sikkerhetsselskaper. Men da, i hvert fall så vidt jeg meg bekjent, først og fremst nå retta til liksom bevoktning, altså vakt rundt altså sentrale kinesiske investeringer og institusjoner på det afrikanske kontinentet. Det er jo fortsatt et poeng da, at Russland har jo per te ikke noe militær tilstedelsværelse i form av en sånn havn eller i form av en... Men Kina har jo da, som USA og Fremmedlegionen og alle andre, baser i Djibouti. Ja. Så Kina er jo faktisk lenger fremme på det militære i Afrika enn det Russland er, på tross av Wagners aktiviteter. Mm. Da var det en herremann der bak. Ja, det var Jens-Erik Holmqvist fra UDI. Jeg lurer litt på disse kikkehullene som vi tradisjonelt har inn i ulike deler av verden. Altså det økonomiske strømmet og algoritmens virke på konflikter og befolkninger. Kanskje spesielt dette med algoritmen, altså det teknologiske... Hvorfor greier vi ikke å følge menneskene på gata her nede i disse områdene? Er det at de ikke har bruk Facebook og andre ting, eller hvor stopper den biten der? Det kan jeg si litt om, fordi Facebook bruker de til en viss grad, men veldig mange bruker WhatsApp eller Telegram. Og det er folk som følger med på det og på en måte analyserer den informasjonen som finnes på Telegram eller WhatsApp, men Telegram og WhatsApp fungerer jo annerledes enn Facebook. Du må ofte kjenne disse menneskene eller vite hvor du skal finne det. Men disse dataene de analyseres av folk som sitter og følger med, og det er derfor vi også vet ganske mye om de desinformasjonskampanjene som Wagner har holdt på med, fordi det er plukket opp. Mm. Jeg er ikke ekspert, men jeg vet at noen følger med. Nei, altså, dette er altså, det rent teknologisk. Jeg er ikke noen ekspert på det hele tatt, men altså, jeg vet jo litt... Altså, folk spres også, i hvert fall når du kommer utenfor de store byene, så spres jo informasjon på en litt annen måte. Altså, det er gjerne sånn fra telefon til telefon, ikke sant? At ting spres. Vi vet... Vi har, altså, jeg og Kari har jo drevet og samlet inn disse her altså, jihadistprekner og sånt nå. Og de dukker jo ikke opp i disse her... Altså, i den type algoritmer. De spres egentlig sånn der fra en hånd til en annen, ikke sant? Altså, det kopieres over på ulike måter, så en helt annen type spredning. Det kan forklare noe av det, men altså, jeg tror også den veldig utstrakte bruken av Telegram og WhatsApp er også en forklaring, og så er det klart at... men det er jo også interessant, vi så noen undersøkelser her på liksom... Det var fra Ghana, ikke sant? Altså, hvor du ser, altså, hva er den viktigste kilden til informasjon fra ungdom? Ja, det er jo TikTok. Sånn at, men det er det her også, ikke sant? Det er en viss grad, så det er en ganske stor grad, egentlig. Sånn at, igjen, så er jeg ikke så forskjellig, men jeg tror det ligger der, da. Så man har jo vært klar over det spørsmålet. Liksom, altså, en ting er å være klar over, altså, hvordan skal du komme med et effektivt motsvar? Altså, det... antagelig så er det minst effektive motsvaret er det vi har holdt på med, og det er bare avfeide som altså fake news og desinformasjon. Altså hvis du har høy troverdighet, så kan du si det at dette er desinformasjon, dette er fake news. Den norske staten kan til en ganske høy grad si det om ting. Ikke sant? Når denne meldingen om, altså, som det skulle vært sendt til norske muslimer, om at...
om dette med koranbrenning, ikke sant? Så tror jeg det var, hadde ganske høy troverdighet når staten gikk ut og sa at nei, denne meldingen kommer fra, er sendt fra Russland, ikke sant? Da underminerte man effektivt den religiøse troverdigheten som denne meldingen kunne ha hatt. Hvorfor det? Jo, fordi at også norske muslimer er som nordmenn flest. De har ganske høy tiltro til den norske staten. Men her har ikke vi den samme tiltroen. Så når det liksom sendes meldinger liksom fra den norske ambassaden i Bamako, eller den amerikanske ambassaden, eller EU-delegasjonen, eller Frankrike, om at this is fake news, så sier de bare, fake news har dere holdt på med i 20 år. Ikke sant? Altså, du må ha troverdighet for å kontre den. Og hvis du ikke har troverdigheten til å si at det er fake news, så må du finne en annen måte å kontre den på. Og hva er den mest effektive måten å kontre dette på? Jo, det hadde jo vært hvis vi hadde klart å vise at vi kan, den styringsmodellen som vi mener at disse landene burde styre etter, den er faktisk i stand til å levere bedre sikkerhet, mat, sikkerhet og jobber. Det er den måten vi kan kontre dette i Afrika på. Det er den måten, altså vår visjon av hvordan verden skal være, kan vinne fram. Altså, det nytter ikke å si det at bare gjør litt mer økonomiske reformer, så blir alt bra om 10 år. Det har de hørt i 40 år nå. De tror ikke lenger på det. Altså, problemet er at det er den styringsmodellen som vi har prøvd å hjelpe disse landene å introdusere, den har jo, altså i denne delen av verden, ikke i hele Afrika, men i denne delen av Afrika, så har den feilet. Skal jeg være litt optimist igjen da? Fordi, gjerne det, Maren. Ja, fordi akkurat som det er folk som sitter og analyserer hva som skjer på Telegram og WhatsApp rundt omkring i Afrika, så er det også nå et voksende nettverk av faktasjekkere i afrikanske land. Som faktasjekker på Gud vet hvor mange språk, sikkert noen hundre, men bare i Nigeria, så faktasjekker de Facebook på 20 språk. Og det handler jo om at her er det veldig mange land som har en veldig lite eller dårlig pressetradisjon. Og dermed så er det ingen som stoler på det som står i avisene. Men når man sakte bygger opp lokal know-how, for eksempel i faktasjekking, og til å ettergå den informasjonen, så vil man sakte få... og veldig mange av disse unge ungdommene som du snakker om i byene, de er jo veldig tech-savvy, de kan bruke dette her, de skjønner. Så får man en innsats inn der, på en måte å få analysert den informasjonen, eventuelt desinformasjonen, få gitt disse ungdommene i disse byene en måte å se gjennom det som er løgn, så vil de også kunne bygge en slags motstandskraft da, mot det som spesielt Wagner driver med i disse kampanjene. Og det har faktisk begynt. Det er et stort nettverk nå av faktasjekkere rundt omkring i afrikanske hovedsteder som sitter og går gjennom disse videoene og ting de finner i disse kanalene. Men igjen, fordi pressefriheten har vært så som så, så stoler du bare på det en venn sender deg på telefonen. Du stoler ikke på noe annet. Så du må, og det å stoppe desinformasjon som går fra telefon til telefon på en eller annen meldingstjeneste, er jo ikke så lett. Det er ikke så lett å se hva som skjer der, på en måte. Hvis jeg bare får legge til, altså, vi var jo i Nigeria rett før jul, og det var jo imponerende. Altså, da var vi jobber der sammen med en partner som heter Center for Democracy and Development. Og det var jo også i forkant av presidentvalget. Og det var imponerende å se altså, det der klikksrommet som CDD hadde bygget opp for å drive med den type faktasjekking. Og det hadde jo antagelig også fått betydelig bidrag fra amerikanske stiftelser. Jeg var litt redd for at det nå er lagt ned igjen. Ikke? For at vi har, veldig ofte når vi driver med den type støtte, så er dette må gjøres langsiktig. Det var veldig fint at disse hadde dette krigsrommet hvor de satt og faktasjekket under valgkampen, men dette burde jo ha fått midler til å fortsette med. Ikke sant? For det er så riktig og viktig det Maren sier, altså det der om å bidra til å få en presse som kan bli en fjerde statsmakt som folk faktisk stoler på.
For at det er veldig gode grunner. Mange steder så er det, altså det er ingen grunn til å stole på det som står i avisene. Ikke? Og da blir det sånn at du stoler på det som en venn kommer og gir deg. Men for å bare ta opp hånda hvis dere har spørsmål, men for å bore litt videre på det der, altså både liksom håpet, hva kan gjøres og så videre, så er det jo det ene da å bygge opp på en måte kompetanse til å faktasjekke, sant? Og ta det der og motvirke disse trollfabrikkene, eller den informasjonen som kommer derfra da. Det andre som vi har vært inne på er jo apropos en av årsakene til at Frankrike glippa på et vis, var jo at de ikke leverte. Sant? Kan man da tenke seg at Wagner-gruppa, altså er det sannsynlig at de også faktisk vil feile på samme måten, fordi de så langt ikke har levert, da, som vi også har vært inne på? Dette blir jo også spekulasjoner, men jeg ønsker egentlig at dere skal reflektere litt videre i forhold til hva man kan gjøre, fordi at sant? Og som du også, Morten, sa, den situasjonen man står i dag, med mange såkalte svake stater, kupp, fare for at ja, Niger og kyststatene på en måte faller ytterligere, antivestlige, antifranske holdninger, inkludert av Wagner, alle disse tingene som pågår nå, og der det er sånn worst case potensiale for både store migrasjonsstrømninger som er uhåndterbare, men også økt terror og så videre og så videre, og vekst ikke minst når det gjelder disse jihadistiske gruppene. Så en ting er jo da hva disse landene selv kan gjøre for å hindre at man får inntog av Wagner som utnytter disse svake statene. Men hva kan andre land da gjøre? Sant? Det er krevende for Frankrike å gjøre noe som helst, gitt den antivestlige holdningen som da er særlig i Sahel-landene. Men hva kan gjøres? Hvordan kan man støtte litt nedenifra uten at man gjør de samme feilene som man gjorde tidligere? Hvordan kan man støtte de lokale aktørene som kan gjøre en forskjell og bidra til en et sterkere sivilsamfunn, og så videre. Nå er jo dette også litt et symptom på at vi har hatt en internasjonal orden som har brutt litt sammen. Mm. Vi har hatt kjempestore FN-operasjoner i noen av disse svake statene, og det har ikke funket. Ikke sant? Vi har 20 000 her og 20 000 der, og det koster enormt mye for FN. Og vi får det ikke til å funke, og det går over flere tiår i Kongo, eller Sør-Sudan, eller Sudan, eller, ikke sant? Det er åpenbart at her må man se om man kan tenke, altså sånn, vi har mer eller mindre bygget ned den internasjonale orden, sånn vi på en måte tenkte at den skulle være på 90-tallet, når den skulle hindre folkemord og gripe inn. Så det spørsmålet blir jo litt sånn, er vi nødt til å gjøre alt dette på nytt? Er vi nødt til å liksom retinke liksom hvordan internasjonale organisasjoner fungerer? Hvordan man går inn i svake stater spesielt? Eller skal vi bare betale en masse faktasjekere? Altså sånn, det holder jo ikke. Men svaret blir jo litt sånn der, mer av alt. Vi må bygge opp liksom... Det må være en troverdig internasjonal orden. Akkurat nå så ser det ganske utopisk ut. Kommer ikke til å skje på en stund. Det må selvfølgelig gjøres noe med økonomisk ulikhet i verden. Folk må behandle seg hverandre skikkelig. Så ja, det blir litt sånn... Ja, og så må vi gi masse penger til faktasjekkere. Jeg tenker at veldig mye av det som vi ser i noen av disse landene, og som vi har sett i enda et par land i Afrika, særlig da Kongo og Sør-Sudan, er at vi har et ikke-fungerende internasjonalt samfunn, altså som gir litt blanke, selv om vi ser da helt forferdelige forbrytelser og svake stater som holder på i årevis og ikke får dette til å fungere. Vi har sett en annen vei, og så har vi sett en annen vei litt for lenge. Så de er helt rett i at de bør være litt sinte, også på FN-systemet. Og da blir veien tilbake ganske lang. Rett og slett, tror jeg. Ja. Morten?
Ja, nei, altså, helt enig i det Maren sier, så tenkte jeg kanskje skulle ta en litt annen vei inn i det spørsmålet ditt, og gå tilbake liksom den første delen av det, hvor du snakker liksom om, altså, har Wagner liksom noen fortrinn framfor FN? Altså, en måte å vri det på. Og, ja, det har du jo kanskje. Altså, for at det, der tror jeg er noe av det som har vært vår svakhet når vi opererer i den type svake stater. Om det har vært liksom Mali, Kongo, eller Afghanistan for den saks skyld, er at hvis du ser på mandatene, så har de vært altså himmelhøye, ikke sant? Altså hva vi har tenkt at vi skulle klare å få til. Mm. Altså vi skulle gjøre alle gode ting for alle ting, og alle jenter skulle på skole, og alt skulle bli bra, ikke sant? Og det er ikke at jeg har det minste mottatt jenter går på skole, altså det er flott. Men vi har blitt moderniseringsagenter inn i veldig tradisjonelle samfunn. Og så har dette kjørt seg helt fast, ikke sant? Og så ender vi da opp med det der å gå fra høy tillit til ekstremt lav tillit. Sånn skal du si at Wagner, de lover ingen jenter på skoler. De lover veldig lite i det hele tatt, ikke sant? Og da er det klart, da er færre ting å bli skuffet over, ikke sant? Når vi lover veldig mye, og da er det veldig mye ting å bli skuffet over, for vi klarer ikke å levere på det. For det er ikke mulig å levere på det. Og hvorfor det? Jo, det er jo for sånn at, hvis du ser på norsk bistand, jeg vil si at, altså det er to måter å se på norsk bistand på. En er liksom den gamle Jarle Simonsen-måten å se det på, ikke sant? Altså norsk bistand fungerer utmerket godt, spesielt i Norge. Ellers, Jarle Simonsen var da en gammel Afrika-professor, ja, som vi alle har hatt, sikkert. Ja. Men den andre liksom er å si at i Norge har vi egentlig blitt ganske flinke til å gi bistand, men vi er best til å gi bistand der den trengs minst. Og det har vi til felles med alle andre land som gir bistand. Det er ufattelig mye lettere å gi bistand i et land som Tanzania, som har en relativt velfungerende offentlig sektor. Ja, det er litt korrupsjon og sånn, og litt treghet i systemet, men det funker, og de er en motpart som diskuterer med oss og sånt, noe som har... Og de har etter hvert bygget opp en kompetanse sånn at de også kan delta i dette ekstremt komplekse språket som har utviklet seg rundt bistand, som egentlig er alt for komplekst og ikke trenger å være det. Men etter hvert fagfelt får jo gjerne altså denne kompleksiteten i språket, så du er rett og slett nødt til å kunne fagsjargongen for å delta i en samtale med våre spesialister, som etter hvert ikke er i stand til å snakke noe annet enn dette fagsjargongen. Ikke sant? Sånn at... Vi har jo prøvd å gjøre det samme i svake stater i konflikt som det vi har gjort i mer modne utviklingsstater som er fredelige. Og det er der dette har gått gærent. Ikke sant? Vi har trodd at vi kunne bruke den samme modellen i Bamako som vi har brukt i Dar es Salaam. Og det funker ikke. Det så vi i Kabul. Det ser vi nå i Bamako, og vi ser det også andre steder. Man må tenke annerledes rundt dette her. Og er det en ting vi burde ha lært fra Sahel, og for eksempel dette her EU-CIVCAP, Civilian Capacity Sahel-programmet, som vi studerte jo det i et EU-finansiert prosjekt, begge to, Kari. Og det er jo det at man prøvde å gjøre alt for mye, alt for fort, og brukte alt for mye penger. Altså, skal du operere i disse svake statene, disse såkalte sårbare statene, så er det en ting du må skjønne, det er at den lokale absorberingskapasiteten er ekstremt lav. De klarer rett og slett ikke å absorbere så mye ting som vi ønsker å gjøre så fort. Det går ikke. Du må ha en helt annen tilnærming hvor du tenker steg for steg, bygge stein for stein, men vi vil jo helst ha alt på plass i løpet av 5 år. Og det funker ikke. Det har aldri funket noe sted, og det funker ikke her heller. Men vi er vant oss til en måte å gjøre dette på, og vi er nødt til å, altså når det gjelder bistand til sårbare stater, så er vi nødt til å reversere og ha en sånn 2.0-tilnærming. Det begynner å trenge inn i ulike internasjonale fora, men det her er vanskelig fordi at man også veldig fort, da trengs det veldig mye pragmatikk til. Altså du må være pragmatisk og tenke det at hva ønsker vi å gjøre, men hva er det faktisk vi kan få til her? For en del av de tingene som vi ønsker, er ting som ikke vi kan få til, men vi kan ha et håp om at hvis vi får til noe når det gjelder sikkerhet, når det gjelder litt bedre styresett, så vil disse statene klare å fikse de andre tingene selv. Vi blir alt for mye moderniseringsagenter. Mm. Og det er vi nødt til å slutte med hvis vi skal få til ting, hvis vi skal gjenvinne troverdighet i denne delen av verden.
Og det her er ikke hele Afrika. Det, altså, det er så viktig å få fram. Ikke sant? Det er en liten del av Afrika, men det er også den delen av Afrika som har mest altså Afrika sør for Sahara, som har mest geografisk nærhet til Europa. Mm. Og det gjør dette spørsmålene om altså framtiden til folk i Sahel blir også et veldig viktig spørsmål om, om Europa og Europas framtid. Og det er vi nødt til å begynne å forholde oss til, sånn at det handler ikke bare om etikk og moral, dette her. Altså, det har, dette er også realpolitikk, det som foregår i denne verden, og hvordan vi agerer overfor det. Mm. Ja. Det var i hvert fall et forsøk på ja, liksom, hvordan vi kunne tenke annerledes. Det er ikke noen enkle svar på det. Jeg begynner å komme på slutten av min liste av mange spørsmål. Jeg vet ikke om det er noen som brenner inne med spørsmål her fra salen eller kommentarer. Og jeg lurer på om dere to brenner inne med noe som dere kunne tenke dere å si. Og da kan vi nemlig, tenker jeg, avslutte litt før tiden. Men hvis dere har noen ting som bør oppklares, noe som har kommet litt sånn skjevt, eller noe vi ikke har fått dekt, så har dere muligheten. Maren? Jeg tenker at det vi kanskje ikke har snakket så mye om, men som vi to har i hvert fall snakket veldig mye om, er at vi må huske at afrikanske stater og afrikanske kuppmakere, afrikanske generaler, de handler på egne vegne. Ja. Mm. De har egen agens. De er ikke proxyen til Kreml eller Washington eller Paris. I alle disse konfliktene vi snakker om, så er det lokale årsaker til at ting går som det går. Det er ikke sånn at Russland sitter og holder i noen, og at ikke sant, Paris sitter og holder i noen andre marionetter. Veldig ofte, og det synes jo vi kanskje er litt problematisk, så framstilles det at Wagner er på vei inn i disse afrikanske landene som en sånn der tenkt stor strategi fra Kreml, og nå kommer Russland inn, og nå kommer Kina inn, og nå kommer... Altså sånn, alle, altså Russland, Kina eller EU eller USA har interesser på det afrikanske kontinentet, men de som først og fremst har interesser på det afrikanske kontinentet er afrikanere selv. Og det er de som på en måte slåss i disse landene. Det er de som har den på en måte primære agens. Det er de som på en måte... det som skjer i Sudan, det er sudanere sin skyld. Det som skjer i den sentralafrikanske republikk var veldig mye sentralafrikanere sin skyld, og så er det blitt litt Wagner sin skyld etter hvert. Det som skjer i Mali, eller Burkina Faso, eller Mosambik, det er deres egen skyld. Det er sånn at du kan ikke frita lokale krefter for agens, bare fordi det står noen sånne oppfattet supermakter bak. Sånn var det under den kalde krigen. Det typiske i en del afrikanske land på en måte i forrige runde, da, 80-tallet og 70-tallet, var at afrikanske ledere var veldig gode til å snakke Kreml og Washington etter på en måte, hendene, og de skifta etter hva de syntes var. Liksom. De brukte rett og slett supermaktene minst like mye som vi oppfattet at supermaktene brukte dem. Så det er på en måte det som jeg synes er litt viktig med dette her, er liksom å understreke at det er lokale interesser, lokal pragmatikk, som ligger bak de aller fleste konfliktene på det afrikanske kontinentet. Og det er ikke noe som Russland eller USA eller EU sitter og styrer, eller kan styre. Og det, hvis man husker på det, så blir det mye lettere å gjøre noe med det også. Viktig poeng. Morten? Nei, jeg er helt enig. Altså, det vi må forstå her er det afrikanske agentskapet. Altså, de er handlende aktører. Afrika er ikke et objekt som bare kommer inn i internasjonal politikk når vi handler overfor dem. Altså, dette er et kontinent stappfullt av handlende subjekter i seg selv, og som har interesser, og som forfølger de interessene, og dermed også går inn i de alliansene som de mener kan fremme de interessene de har. Og det er her, i disse landene som vi har snakket om her, altså i Sahel-beltet, så er det er beinhard maktkamp, ikke sant? Det er beinhard maktkamp, både om posisjoner og ressurser, som jeg mener at ni skjer først og fremst her. Altså det er først og fremst en intern kamp om posisjon og ressurser,
Mens de andre land, som Burkina og Mali, så handler dette også om ideologi. Ikke? At altså, det er en litt sånn revolusjonært ungt blod som bruser i årene til Goita og Traore, altså de to lederne i disse landene her. Altså, som tror på dette her om at de skal frigjøre landene sine fra vestlig økonomisk dominans. Så det må vi ikke, altså det er ekstremt viktig å holde tak i det og liksom forstå det agentskapet er. Og det er også viktig når vi skal forstå hvordan Wagner opererer, for at i alle disse business-dealene de har i den sentralafrikanske republikk, så er det ikke sånn at de opererer alene. De opererer sammen med, ja da, selv i den sentralafrikanske republikk, et av verdens fattigste land, så er det en rik elite. Det er ikke uten grunn at vi snakker om disse altså 200 villa-områdene der. Og der bor både de som er i posisjon, men også de som er i opposisjon til presidenten, for de er også rike. De bor også i dette området her. Og her har de klart å treffe, ikke sant? Altså, den der avtalen de har om den ene diamantgruva sammen med denne libanesiske familien som har bodd der i 50 år. Ikke sant? Altså, det er interesser som gjør at noen slutter seg, altså vil drive sammen med dem for at de tenker, da tjener jeg enda mer penger. Eller da beskytter det mine interesser mer. De har vært igjen gode til det, og få til det der. Og så har de ikke klart å gjenskape den forretningsmodellen andre steder til nå. Det kan det hende at de klarer, men det er ikke noen nødvendighet at de klarer det. Her er et utrolig interessant fenomen å studere, som bør studeres nærmere. Vi jobber med det så godt vi kan, alle vi tre som står her, på litt ulike måter. Men samtidig som dette er et viktig fenomen, så er det også et fenomen som vi skal ikke heller overdrive betydningen av det, eller skal vi heller ikke overdrive betydningen av den såkalte russiske offensiven i Afrika. Petersburg-møtet var en... Det var ikke en katastrofe for Russland, men det var ikke en stor suksess. Det var flaut. Litt småflaut, ja. Men de kunne tross alt selge det inn sånn delvis på hjemmebane. Og det er nå en gang sånn at hvis din beste venn i Afrika er den sentralafrikanske republikken, ja, det er ikke de store gutta du da er kamerat med, for å si det sånn. Og det er kanskje også verdt å ta med seg her når vi nå avslutter, ja. Kari. Tusen hjertelig takk til deg, Morten. Tusen hjertelig takk til deg, Maren. Jeg synes dere har bidratt veldig godt til å belyse fenomenet Wagner i Afrika, og særlig kanskje de mer ukjente sidene av Wagner. Og tusen hjertelig takk til dere i publikum, både her og på nett, som har vært med oss så lenge. Så vennligst bli med meg og gi en applaus til innlederne.